I denne videofilmen så skal vi se på noen enkle derivasjonsregler. Men aller først så skal vi ta og se litt igjen på forskjell mellom en funksjon og den deriverte til funksjonen. Inni GeoGebra nå så har jeg tegnet en funksjon her, funksjon f. Og så har jeg markert et punkt a. Jeg har fått tegnet inn en tangent i a. Og her markerer jeg en lengde 1, som er da stigningen til denne tangenten. Og så har jeg her i rødt, så er det da markert høyden fra dette punktet og ned til denne y-aksen. Dette betyr at hvis jeg nå flytter litt på det punktet, så ser vi at tangenten, for den tangenten henger sammen med det punktet, og den røde linjen henger her også sammen med det punktet. Så ser vi også at denne trekanten har forandret seg, fordi den angir da delta y og delta x i forhold til denne rette linjen. Og det som nå er det viktig å huske på, hva er forskjellen på den deriverte og selve funksjonsverdien. Sånn at hvis jeg nå tar utgangspunkt i denne grafen her, nå kopierer jeg denne med meg inn i GeoGebra, så kan vi si at denne verdien, denne lengden her, fra x-aksen og så til selve funksjonen, det punktet a, det ligger jo på selve funksjonen. Altså nå er dette her er f av x, men stedet der er vår tangent. Og vi ser jo at den linjen, den forandrer seg. Altså hvis jeg går tilbake her, så ser vi at linjen forandrer jo seg i forhold til hvor det punktet a ligger. Men denne lengden, denne høyden som vi har her, det er jo lik funksjonsverdien. Sant? Altså for husk at funksjonsverdien, det er y-verdien. Så denne høyden er det y-verdien til funksjonen, så det er altså funksjonsverdien. Og her så jeg nå har tegnet inn denne lengden her. Den lengden der. Der har vi satt at delta x er lik 1. Og denne her er delta y. Og husk her at i og med at dette er tangenten, så stigningstallet til tangenten er det som gir den deriverte. Så vi har at den deriverte blir da lik delta y delt på delta x. Og siden delta x er lik 1, så er det da lik i dette tilfellet her delta y. Så det betyr at egentlig så kan jeg viske ut det som står her. Og så kan jeg si at denne verdien her, den er da lik f derivert av x. Og vi ser at i et punkt her, så er funksjonsverdien, dette her er i bestemte punkter, så det er i punktet x1 og i punktet x1, så det er et bestemt punkt, så er de forskjellige. Så den deriverte og funksjonsverdien, det tallet, kan være veldig forskjellig. Bare sånn at dere er bevisst på det. Så det er bare en liten sånn prolog i forhold til de enkle derivasjonsreglene.